Da skal jeg få lov til å ønske velkommen hit til TV Østfold og et intervjuprogram hvor jeg har fått gleden av å intervjue en kjent haldenser. Og vi skal innom temaer som jeg håper skal bli både spennende, interessant og en liten kosestund. Vi skal innom kommuneøkonomi, vi skal innom private bedrifter, privat næringsliv og litt til. Så da vil jeg få lov til å ønske velkommen til Martin Wiik. Takk for det. Vi har jobbet sammen i 8 år i Halden kommune, men du er ikke der lenger nå. Kan du, jeg vet du fikk en, du ble headhuntet fra Halden kommune til Bertel Osten. Kan du fortelle litt hva du gjør der? Det kan jeg. Det er jo ingen av oss som er i Halden kommune lenger. Nei, det er ikke det. så vi forsvant forholdsvis samtidig. Men jeg jobber i et selskap som heter Otto, som er et heleid selskap som da Bertel Osten eier. Og jeg fikk muligheten til å jobbe der, mye på bakgrunn av det som ble gjort i Halden med kjøretøy, delingsbiler. Så tanken er jo å se hvordan kan kommuner og for så vidt andre ta nytte av og lærdom av hvordan man kan få en mer optimal og bedre utnyttelse av en bilpark. Norske kommuner har jo 30 000 kjøretøy, og til en kostnad på nesten 4 milliarder kroner i året. Og her er det mye å adressere. Det er ikke så mange kommuner som har veldig god oversikt over hverken kostnader eller gode strategier på hvordan de skal forvalte og håndtere en så stor bilflotte. Det er en ganske stor overgang, for du var jo en formannskapssekretær i Halden. Meget dyktig i sådan, det skal jeg underskrive. Og så ble du den første i Halden som jobbet med innenfor mediefeltet. At vi fikk en mediearbeider hadde vi aldri hatt før i Halden. Men så du lenger enn det. Du fant på blant annet dette med bildelingsprosjektet som vi kom ganske langt med. Og som har gjort at du har blitt headhuntet til en ny jobb da. Men kan du fortelle litt om hvordan du kom på dette bildelingsprosjektet i Halden? Før du sier det da, det var nok riktig at vi var den første som begynte å jobbe med media og informasjon i så stor skala, og det var en årsak til det, og det var deg. Du informerte veldig mye, og mens kommuneadministrasjonen informerte veldig lite, sånn hadde det nok vært en god stund, så derfor så kom det på agendaen. Men tilbake til det med de her bilene, da, så var det jo det vi egentlig skulle forsøke å løse, det var jo utfordringen mellom kommunikasjonen mellom jernbanestasjonen i Halden sentrum og Høgskolen i Østfold. Det har blitt veldig ofte så ligger jo disse høyskolesentrene et stykke på utsiden av bysentrumene, og man hadde lyst til å se hvordan vi kunne liksom gjøre den avstanden litt kortere og få flere studenter til å kjøre til Halden med tog. Det er ganske mange studenter ved høyskolen i Halden som pendler inn, og rektor på høyskolen, han bygde jo parkeringsplasser med begge hendene, hadde jeg nær sagt, oppe på høyskolen. Så det var på en måte utgangspunktet. Og så involverte det en del, ikke sant? Involverte NSB, som det den gang het, på å få de til å lage gode studentpakker. De involverte Bane NOR for å få tilgang på areal ved Halden stasjon. Og så ble vel dette her såpass krevende å få til, så mange som skulle bli enige, og så store instanser, så jeg husker jeg gikk inn til kommunedirektøren, og så sa jeg at det her kan vi ikke bruke tid på, vi har mer enn noe annet å adressere, så da ble det egentlig å se på hvordan egentlig Halden kommune forvalta og håndterte sine kjøretøy, og da ble det ganske spennende å se på hvordan man kunne få til en løsning som både kunne fungere for kommunalt ansatte, men også for innbyggerne. Og så var det nok mye av det vi drev med den gangen som var litt naivt. Det ser jeg jo nå. Men denne løsningen har blitt kopiert av veldig, veldig mange andre kommuner. Og jeg tror det var 150 kommuner, ja, som var innom Halden på en eller annen måte for å se og lære hvordan man jobbet med det her. Så kan jeg fortelle dere som ser på da, at dette prosjektet, det førte faktisk Halden inn på en liste, en eget eksklusiv liste. Det er Bloomberg, Michael Bloomberg i USA, som står bak hele Bloomberg-konsernet.
han har en, de har en sånn liste over de 100 mest bærekraftige prosjektene i verden, og Halden kom inn på den lista, noe som medførte at byen fikk mye omtale, mye reklame og mange opplevelser. Men hva tenkte du når du kom inn på den lista? Det er jo ganske, det er veldig sjelden at et norsk prosjekt har vært med i ja, på den så høyt oppe da. Ja, altså det var jo, altså alt dette var egentlig helt uventet. Vi gjorde jo dette her fordi vi var i Halden kommune også den gangen, var i en svært krevende økonomisk situasjon. Så det handlet jo om flere ting. Det handlet jo om selvfølgelig å kunne spare penger der hvor det var mulig. Men så handlet det også om å skape engasjement og tro på at vi kan få til noe spennende her i byen. Så, men at det skulle få en sånn oppmerksomhet, det hadde jeg nok ikke regnet med. Når vi satt og koka sammen dette her. Men det er klart, ideen var god. Og så kan alt på en måte raffineres til å bli enda bedre. Mm. Men igjen, nå jobber jeg jo mye med å se på hvordan kan liksom 30 000 kommunekjøretøy bli til 20 000. Mm. Det handler om både kommuneøkonomi, men det handler også om å ta kjøretøy vekk fra veien. Mm. Så jeg tror nok ikke vi på det tidspunktet vi begynte så, hva skal jeg si, ringvirkningen av den og den oppmerksomheten det faktisk fikk. Halden ble faktisk bedt med på kongens statsbesøk i Chile. Du og jeg var i Santiago, og du hadde et foredrag der borte, ble intervjuet TV. Jeg inviterte TV-teamet til Halden, og de kom og laget et times langt program om Halden som ble sendt over hele Sør-Amerika nesten. Så det går å få fram Halden hvis man jobber med det. Ja, og det var jo et sånt, det var jo en veldig sånn artig tur da, ikke sant? Det å få lov å være med på et statsbesøk, ja. Og møte kongen og dronningen og presidenten i Chile og kona hans og veldig mange andre mennesker. Jeg var faktisk en litt sånn artig fun fact fra den turen er jo at jeg hadde jo vært og kjøpt meg smoking. Og den kjøpte jeg i kjelleren under kald knapp der. Det var en brukt smoking, Oscar Jacobsen smoking, som jeg kjøpte for 300 kroner. Og fikk svigermor til å sy den, sånn at han passet meg. Og hadde jo da den her med, men den fikk jeg ikke brukt, fordi at da hadde jeg vært bedre kledd enn kongen, og det var veldig dårlig kutyme. Ja. Så jeg endte opp med å, så den har jeg fortsatt hengende i skapet, nå passer den helt sikkert ikke lenger heller, men jeg håper jo fortsatt at jeg skal få muligheten til å ha på meg en gang. Ja. Og Halden ble bedt med til Michael Bloomberg, eller Bloomberg Awards i København. Jeg fikk faktisk møte Michael Bloomberg. Så det du gjorde der, det ga veldig mye PR for Halden. Og førte deg inn i en helt ny jobb da. Mm. Men du var inne på dette her med altså, det å spare penger for en kommune. Dette prosjektet her, det skal jo spare penger for de kommunene som går inn i det. Og det er jo mange sånne felt ute, der ute for å spare penger for en kommune, og dette er et av dem. Hva tror du Halden har spart på å gå med på dette prosjektet? Altså jeg tror det er på en måte tallfeste. Jeg tror det handler jo om hvor tungt du går inn i det. Men det er klart at vi gjør et forsiktig anslag og mener at kommuner kan redusere bilflotten sin med mellom 20-30%. Og hvis vi har altså en tommelfingerregel er at ingen klarer å ha en bil til under 100 000 kroner i året, hvis du tar med alle kostnader, og det skal man jo aller helst. Mm. Men vi gjør jo sjelden det som på hjemmebane, for det er ikke noe moro. Mm. Og det er klart at når du da kan redusere fra 30 000 kjøretøy, og kanskje ned mot 20, så snakker vi om 1 milliard spart minst for kommunene. Mm. Og så er det jo det som er litt interessant, at kommunene, skal vi ikke bli for tekniske her da, men kommunene rapporterer jo på noe som heter KOSTRA. Egentlig alle tjenester en kommune leverer blir på en måte prissatt, og så gjør det mulig at kommuner kan sammenligne seg med hverandre. Mm. Og det gjør man på veldig, veldig mange områder, men på bil og transport så gjør man det ikke. Mm. Og det ser vi jo, vi som jobber med kommunene, at det får noen veldig store utslag. At to kommuner som er ganske like, så kan den ene kommunen ha dobbelt så mange kjøretøy som den andre. Mm.
Og når jeg spør hvorfor det har blitt sånn, så har det bare blitt sånn. Man vokser og vokser, og så er det jo særlig noen tjenester i kommunen som vokser mye, hjemmetjenester for eksempel, som krever kjøretøy. Og det betyr jo at man har jo ikke klart å redusere noe, man får bare flere og flere biler i kommunene, som også er med på å jobbe for at vi skal ha en nullvekst i bilparken. Så det er jo et litt politisk dilemma at kommunene er såpass bidragsytere til å sørge for at det blir flere kjøretøy på veiene. Du var jo ikke bare en formannskapssekretær, jeg vil si at du var en veldig god sånn rådgiver for mange, mange i kommunen. Og når vi kommer over på dette her med litt sånn kommuneøkonomi, da, så ser vi jo hvordan det ser ut til å gå med Halden i år igjen. Og da tenker jeg litt, hva er dine tanker rundt det? Vi var igjennom 8 år, du var med hele veien ifra det man fikk, ikke fant det eneste krone noe sted, til det var blå tall igjen da. Og veldig mange mennesker jobbet med det. Det var hjelp fra staten, det var hjelp fra fylket. Mange stilte opp i Robøk-skolen, hele pakka. Men hva tenker du at det går sånn med Halden gang på gang? Altså, det er jo kommuneøkonomi. Er jo et hett tema i mange flere kommuner enn Halden. Det er mange kommuner som sliter nå. Jeg tror jo, så jeg har lyst til å si at kommunene, det å på en måte drive en kommune, er ekstremt komplekst. Det er en kjempestor organisasjon. En kommune er jo på en måte, på den ene siden, produserer veldig mye tjenester for innbyggerne. Så er det jo en myndighetsutøver, ikke sant, i forhold til plansaker og den type ting. Men så er det også en samfunnsaktør, og skal på en måte være med på å utvikle og bygge et lokalsamfunn. Så det er på en måte det er litt sånn kinderegg, tre ting. Og jeg tror det å denne tjenesteproduksjonen er jo på en måte ikke nødvendigvis noe man styrer selv. Altså, Halden har en folkehelseprofil som er krevende. Og det snur man ikke over natta. Inntektsnivået er lavt, sånn at skatteinntektene til kommunen er rett lav, og så blir vi justert noe opp da. Selvfølgelig, men ikke helt opp. Så det betyr at Halden kommune er nødt til å produsere tjenestene sine til lavere kost enn det kommuner som har en bedre økonomi. Det er jo det som jeg kaller logikk. Ja, liksom, vi vet vi har mindre inntekter, og da må vi gjøre ting billigere, ellers så går det galt. Utfordringen er jo at man må levere alle de tjenestene som er pålagte. Altså, staten pålegger jo en del tjenester, og de må utføres. Og derfor så må du gjøre ting litt smartere, litt mer effektivt og litt mer økonomisk enn andre. Og det tror jeg vi klarte sist. Men det krever, holdt på å si, en politisk vilje. Det kreves et engasjement. Det å gå inn i en sånn prosess og ikke ha trua, det er håpløst. Vi må tro på at i andre enden så står vi og får en seier. Gjør man ikke det, så blir alle sånne steinsnu-operasjoner, det blir fryktelig, fryktelig krevende. Jeg tenker, kan systemet, hele systemet har blitt for komplekst? Da kommunene ble oppstartet, så var det veldig få oppgaver. Man hadde kanskje et menneske som jobbet med barnevern her og der bortover, og det var veldig små oppgaver, veldig få, men nå er det enormt svært. Men det systemet som driver en kommune er ganske likt. Er det moden for revidering? jeg er jo sånn skrudd sammen at jeg tenker at alt er i endring, og alt skal være i endring. Og jeg tror jo at hva skal jeg si, det som gjør at det kan være liksom vanskelig å innovere og gjøre ting nytt, er at det blir for stort. Det er for store, komplekse systemer som skal håndteres.
Og så glemmer man litt å ha den muligheten det faktisk er å være innovativ på de små områdene som man i mye større grad rår over selv. Mm. Det å være med i store innovasjonsprosjekter som involverer liksom stat, fylke, kommune, private aktører, innbyggere, det er komplekse og ofte mange ulike interesser og også liksom noen rammebetingelser knyttet til lovverk som gjør at det blir veldig, veldig krevende. Men jeg tenker jo at du har jo helt rett i at oppgavene har blitt mange, ekstremt mange. Mm. Ta bare helse, altså innenfor helseområdet, så vant jo også Halden kommune Smartby-prisen for et helseprosjekt, hvor utfordringen var at der hvor vi før ble innlagt på sykehus, så gikk vi stort sett noenlunde friske ut fra et sykehus. I dag så sendes du jo fra sykehuset tilbake til kommunen din i ambulanse. Mm. Sånn at man har jo fått en mye større kompleksitet i alle tjenestene innenfor helse nå enn det man hadde før. Så jeg sitter ikke på noe fasit her, men at man er så åpen for å se på og diskutere løsninger. Du nevnte jo selv, du hadde lest, jeg husker ikke hvor lang tid det var siden, eksempler på oppgaver som en kommune har. Ja, jeg satt og leste i en sånn Sarpsborgs historie, og der var det en voksen dame på sykkel. Mm. Hun var hjemmetjenesten i Sarpsborg, den ene dama. Ja, hvor lenge er det siden? Ja, det var kanskje på slutten av, helt på slutten av 1800-tallet da. Ja, ja. Så vi skal gode 100 år tilbake. Men hvis man skulle ha et aksjer i det firmaet der. Ja. Det har vært en god vekst. Ja, det har skutt i været. Ja, definitivt. Ja. Så det er i hvert fall bare en sånn indikasjon på den utviklingen som har vært. Mm. Jeg tenker, fra den tiden jeg jobbet i kommunen, så kommer man jo borti ting som man aldri har vært borti. Altså, jeg har vært så heldig, så jeg har knapt vært på et sykehus hele mitt liv, annet enn når jeg har fått barn eller dødsfall. Jeg har aldri vært på sykehus. Jeg har vært det nå i år, men ikke før det. Da tenker jeg, liksom, man skal sette seg inn i mye som lokalpolitiker for å kunne være med og ta de avgjørelsene som trengs. For både på skole og på helse så er det jo mange som ikke har vært på 10 år, som ikke har vært innom hverken skole eller helse. Mm. Det er komplekst. Veldig komplekst. Og derfor så er det jo viktig at man, altså en kommunedirektør tenker jeg, skal jo være politikkens nærmeste rådgiver også, ved å fremme saker. Mm. Men du har helt rett, altså det å være lokalpolitiker og ærevære det. Men det er mye å sette seg inn i, og det er en krevende tjenesteproduksjon. Mm. Det er et voldsomt regelverk. Så det er ikke noe sånn, det er ikke gitt at dette er noe du bare skrider til verket etter å ha hatt noen meninger her og der. Og det er litt sånn komplekse utfordringer, har veldig sjelden veldig enkle løsninger. Det er veldig arbeidsintensivt, for det er jo faktisk 90% av budsjettet er jo lønn, så det er jo veldig mange mennesker involvert. Mm. Det er jo tjenesteyting. Men da får jeg spørre deg med et spørsmål som jeg hadde ikke kunnet ha spurt om hvis du hadde jobbet i kommunen fortsatt. Oi, da er jeg spent. Ja, hva ville du ha gjort nå, i den situasjonen Halden er nå, hvis du hadde vært kommunedirektør? Ja. Og andre kommuner, det er jo ikke bare Halden som er i den situasjonen. Det er jo flere som har utfordringer. Vi ser jo i flere Østfold-kommuner at man sliter med å få budsjettet til å gå ihop. Ja, jeg har først lov å si at jeg har veldig respekt for den oppgaven en kommunedirektør har. Mm. Det er kanskje den mest komplekse stillingen i Norge, kanskje hvis du ser bort fra statsministeren. Og det er jo på en måte grunnen til det, er det enorme spektret i tjenesteproduksjon og i hva skal jeg si, samfunnsrollen og myndighetsutøverrollen. Det er vel nesten lettere å være statsminister, for han kan i hvert fall si hvorfor han gjør ting. Ja. En kommunedirektør kan nesten ikke si noe.
Nei, altså, det er, altså, jeg tror jo det å være kommunedirektør, det er veldig krevende. Og så er det sånn at et råd fra sidelinja, det tror jeg jo, og det er jeg helt sikker på at de fleste kommunedirektører også har stort fokus på, men det er dette med kostnadskontrollen. Man må vite, man må kjenne kostnadene sine. Det å vokse i tjenesteproduksjon uten å ha god kontroll på kostnadene og noenlunde forutsigbarhet i det, vil jo gjøre budsjettene veldig vanskelig å holde. Mm. Og så tror jeg jo det går på det litt det som skjedde tilbake når du kom inn som ordfører, Tor, det å liksom ta en samling i bånd. Mm. Det å erkjenne hvor man faktisk er, og på en måte være litt sånn omforent om at den veien vi skal gå nå, den blir ikke enkel, men hvis ikke du går den sammen, så vil det være nesten helt umulig å løse. Så jeg husker noe av det viktigste som vi lærte på den Robøk-skolen, det var jo faktisk at man må ha en felles kriseforståelse, ellers vil man aldri lykkes. Mm. Og det er det du tenker på. Ja, ikke sant? Du må være enig om på en måte hvor vi er, og så kan man være uenig på en måte hvordan man havna der. Ja. Det vil sikkert være veldig mange sannheter rundt. Ja. Men i hvert fall at man har et omforent utgangspunkt. Mm. Og så tror jeg jo det, vi gjorde jo mye rundt det der akkurat i forrige runde, og jeg sier ikke etablerende minst krise, altså krise er et begrep som på en måte man legger veldig ulikt i, men at man på en måte også kan bruke en vanskelig situasjon for å oppnå noe som er bedre. Mm. Og det tror jeg, liksom, det å skape det engasjementet som jeg var litt inne om, det å få troa på noe, det er utrolig viktig. Mm. Og der må jo alle på en måte dra i samme retningen. Det er kommuneadministrasjonen, det er de ansatte, det er politikerne, det er de tillitsvalgte. Mm. Man må være enige om hvordan man skal komme seg ut av dette, og så må man gå skulder ved skulder. Mm. Men tenk på hvilke sektorer vil du begynne? Hvor vil du begynne for å få kostnadene ned? For det er jo en veldig arbeidsintensiv jobb, det å jobbe i en kommune. Ja, altså det er jo to, i all hovedsak så er det jo to store kostnadskrevende sektorer i en kommune. Det er helse og undervisning. Mm. Og så opplever jo jeg at nå, jeg er jo over snittet kommuneinteressert. Jeg regner med det, og du er det fortsatt. Så jeg leser jo, men nå, de siste årene, har jeg forholdet meg jo til det jeg på en måte leser og snapper opp. Mm. Både på linjene og mellom linjene. Så ser man jo at man har på en måte kostnader som bare kommer fordi at det øker med antall brukere, i skolen mye spesialundervisning som genererer ulike typer vedtak som igjen genererer flere ansatte. Samtidig som man har en nedgang i elevantallet, så skolestrukturen blir jo veldig spennende å følge, både politisk og det administrative arbeidet. Men jeg tror jo det å på en måte ha noen klare tanker om, man må tørre å tallfeste ting. Og det har vært litt sånn, innenfor helse så har man liksom vært veldig sånn tydelig på at det skal man helst ikke snakke om. Mm. Det koster det koster. Men samtidig så er det viktig at man på en måte har noen gode kalkyler i bånd på hva koster det når 1 og 2 og 3 flere innbyggere trenger ulike typer hjemmetjenester. For det vi ser er jo at eldrebølgen, den kommer. Og hvis vi bare skalerer opp måten å jobbe på som vi gjør nå, og jobber likedan om 20 år, ja, så tror jeg jo at det blir både veldig mange ansatte som det faktisk ikke er mulig å oppdrive i dag, innenfor helse. Mm. Og så kommer det til å bli veldig mye bil, hvis de skal fortsette. Men jeg vet det er en profesjon som du ville ha ansatt flere av i kommunen, selv om kommunen må ned i utgifter, så er det en profesjon du ville ansatt. Ja, altså jeg ser jo, det er kanskje den store forskjellen fra å gå fra kommune til der jeg er nå. Ja. Såkalte
business-kontrollere, altså de som har stålkontroll på økonomien. Når jeg kommer med en eller annen hypotese, så er ikke det nødvendigvis nok til å starte. Da skal dette regnes på, og det kalkuleres og beregnes mye. Der jeg er nå, så har vi jo veldig mange av en sånn type profesjon, et stort nettverk. I kommunen, så, som er en veldig, veldig stor organisasjon, så er det jo bare kanskje en fjerdedel av det vi har hos oss innenfor det med økonomikontroll. Ja, for hvis det hadde vært et firma med omsetning på 3 milliarder, så tenker jeg at det hadde vært et visst antall av den kategorien som bare jobber som kontrollere. Og det, jeg tenker også at du er inne på noe riktig der. Det som er den store forskjellen da, er jo at et privat selskap kan jo gå inn og gjøre omorganiseringer knyttet til at dette produktet, dette segmentet skal vi legge ned, det skal vi ikke drive med lenger. Den muligheten har jo ikke en kommunedirektør eller folkevalgte, fordi det er på en måte definert hva du skal gjøre, og så er det noe som selvfølgelig ikke er lovpålagt, men som ofte handler om de tingene som gir folk stimuli, sånn som kultur og sånn, ikke sant? Det er jo ofte ikke lovpålagte tjenester. Men å kutte vekk det vil jo bli et utrolig trist samfunn. Så man har jo ikke den friheten som et privat konsern har i forhold til hva man satser på og hva man ikke skal gjøre lenger. Den friheten har man ikke som kommunedirektør. Noe som det har vært en del fokus på i Halden, og det har vært dette med sluttpakker. Hva tenker du om det? Nå har du jobbet i noen år i det private næringslivet. Hva er det med at du har blitt vant til nettopp sluttpakker? Ja, altså sluttpakker er jo veldig, veldig mange steder et veldig naturlig verktøy. Det er et verktøy for å på en måte løse situasjoner som oppstår underveis. Og så har det vært litt mer sånn betent i offentlig sektor. Men om du er direktør eller vanlig ansatt, så er du jo for så vidt beskyttet av det samme regelverket. Spør du meg personlig, så tenker jeg at sluttpakker er nettopp et godt verktøy for å komme til minnelige løsninger, hvor alternativet kunne vært faktisk enda mer kostbart. Med konflikter, med advokater, med arbeidsrettssaker og alt det som i verste fall kan være resultatet av en personalsak som ikke avsluttes med en minnelig løsning. Men jeg registrerer jo at sluttpakkediskusjonen er langt mer betent i offentlig sektor og i kommunesektoren enn han er i privat sektor. Men du mener at det er et verktøy for å komme fort på scratch og kunne begynne med noe nytt, sånn at man ikke drar en sak ut og... Ja, altså i mitt hode så handler det ikke nødvendigvis om man ønsket å slutte selv, eller man fikk beskjed om å slutte, eller hva, ikke sant? Altså dette er et verktøy for å raskt kunne avslutte noe, og raskt kunne komme i gang med noe nytt. Så helt til slutt, hva tenker du om Halden? Hva nå? Altså, hvis du ser stort ovenifra, så har Halden har jo store muligheter. Det er jo et veldig flott næringsliv i Halden, og er det noen måter som du mener at vi kunne ha utnyttet det bedre på? Jeg tror det som på en måte... mange har pekt på utvikling innenfor boligutviklingen i Halden. Er vi kanskje overmodende for å se på sentrumsutvikling. Utvikler man liksom noe i sentrum med ny skole, ny hall, sko, fabrikken, alt dette, men leiligheter som var egentlig utgangspunktet for å gjøre de andre tingene man gjør i sentrum, de har ikke kommet. Det skulle jo bli 1000 nye boenheter i sentrum. Nå har ikke jeg noe tall på det, men jeg tror ikke det er noe særlig mer enn kanskje 40-50 som har kommet. Hvis man ikke følger opp det med boliger som var utgangspunktet, så hadde det da, hvis du hadde vært på et lov til å bestemme da,
hadde gjort den utbyggingen som nå, hvis ikke man følger opp med boliger, for det er jo... Jeg mener de, utgangspunktet. Jeg mener de tingene henger litt sammen, da. Og så kan det hende at det å få på en måte barnefamilier... Jeg tror det er, liksom, er viktig at man ikke begynner å sammenligne seg med Oslo og Grünerløkka. Ikke sant? Det er nok en utopi å tenke at barnefamilier har lyst til å bo i sentrum. Men det er jo en ganske stor gruppe som jeg tror er interessert til å flytte til sentrum litt før i livet. Nå er det litt sånn, du må nesten være 85-80 før du liksom stuper inn i en bitteliten sentrumsleilighet. Jeg tror jo at mange ville ha flyttet, mange i min generasjon, sånn rundt 50, kunne ha tenkt seg å bodd i sentrum, i leiligheter. Og som igjen da hadde frigjort veldig mye eneboliger i liksom i periferien, i stedet for at man måtte bygge seg bare lenger og lenger ut, ut og vekk i fra sentrum. For det er jo et tankekors at elevtallet i Halden går ned, mens befolkningstallet er ganske stabilt. Det betyr jo egentlig bare at befolkningen blir eldre og eldre, og vi klarer liksom ikke å fylle på i andre enden. Det har vært interessant å få høre dine refleksjoner rundt disse temaene, for jeg vet du er en veldig klok formannskapssekretær, og man blir jo ikke mindre klok av å ta en annen jobb. Så det har vært det var en fornøyelse å jobbe med deg de 8 årene, og jeg håper at de som har hørt på og sett på synes det har vært interessant å høre dine refleksjoner rundt mange av disse temaene, fordi du kunne ikke ha sagt dette hvis du fortsatt hadde jobbet i kommunen, regner jeg med. Så jeg kunne sagt det meste, kanskje, men det er noen ting jeg kanskje bare hadde sagt internt, da. Men tusen takk for at jeg fikk lov å være her. Ja, det har vært veldig hyggelig å få høre, og interessant å få høre dine refleksjoner. Så takk til alle som hørte på og så på. Så får vi se om det kommer flere intervjuobjekter etter hvert.